SpyPoint Link Micro kan også brukes som revalarm. Det er jo helt genialt, for da får du faktisk bilde av hva som er på åtet ditt, og slipper unødig å stresse med å finne ut at det er naboens katte, for eksempel. Her ser du 25. januar. Da er det 1921. Der kommer det en rev inn i bildet. Og så ser du den samme reven 25. januar 1922. Der sitter den og kikker mot kamera, for kamera står bare en halv meter fra bakken akkurat her. Og så, 25.1.1924, der sitter reven og vasker poten sin. Og kamera laver så lite lyd at reven blir ikke skremt og springer av gårde. Og hvis du virkelig vil gjøre det her ordentlig, så tar du kamera, kjøper den... Det er stativ i art å skru fast så du kan vinkle det, eller å sette en svær kubbe bak før du strammer det til, sånn at kameraet blir stående ikke sånn nære bakken, men sånn, halvannen til to meter høyt opp, sånn at ikke reven ser det røde lyset når du blir tatt bildet. Da har du et kamera som er omtrent helt umulig for reven å hverken høre eller se, og da er du veldig godt i gang. Nå skal vi se hvordan du stiller kameraet. På det kamera du skal bruke, så skal vi se, da går du på settings, og så går du på advanced configuration, så scroller du ned til der det står schedule, og så kan du slå på for eksempel for hele uka når du har åtealarm, og så setter du klokkesletta som du vil at det skal virke, for eksempel fra 7 på kvelden til 7 om morgenen. Når du har gjort det, så trykker du save. Da sender den beskjeden ved neste overføring. Så går du tilbake igjen på settings. Og så skal vi se, da går du på cellular setup. Og så når du er her, så står det transfer frequency. Det betyr hvor ofte den skal sende bilder. Der velger du each detection. Når du tar each detection, så tar du save. Så vil den også sende den informasjonen. Da tar rett og slett viltkamera og sender et bilde til appen din når det er noe på åte. Og da vil du få et lydsignal på det. Hvis du har gått inn i telefonen din og stilt inn på at du godtar lydsignaler på den appen. Helt genialt.